Hei sånn, velkommen til Brettspillens Akers. I dag skal jeg snakke om et spill. Jep. Det her... Hva heter det for noe? Det står ikke på. Det var litt merkelig. Ok, men så at det spillet her, det har blitt stemt frem av mine Patreon-støttere på patreon.com som heter Akers, hvor du kan stemme frem spill som du ønsker at skal bli anmeldt. Så sjekk inn der, så setter jeg veldig stor pris på det. Eller hvis ikke du kan støtte finansielt, så kan du også spre ordet om disse videoene. Det setter jeg også veldig stor pris på. Men hva i verden heter det spillet her for noe da? Vi sjekker reglene. What? Det var noe merkelig. Kanskje det står på... Ah, se her vet du. Abyss. Så dette er et spill som har veldig mye grafikk, rett og slett. Det er ganske koselig å se på. Du tar seg en kaffesurk og studerer på... det er min tur. Ja. Vi sjekker ut. Hello. På min tur så har jeg tre valg. Jeg kan enten gå på oppdagelsesverd, vi har en munke her. Jeg kan få støtte av rådet under vann. Eller jeg kan få tak i en av disse lordene i bunnen her. Så det er det jeg kan gjøre. Så for å gå på ekspedisjon, så da begynner jeg her. Og da flipper jeg opp et kort. Sånn. Disse kortene går fra 1 til 5, og det er veldig få femmere og mange enere. Men før jeg kan ta det kortet her nå, så må jeg tilby alle spillene rundt bordet. Vil du kjøpe dette for en perle? Da betaler jeg meg en perle. Jeg kan ikke si noe annet enn en perle. Så får jeg nei, for det er en ener. Se bort ifra den flotte grafikken i spillet, så kommer det med perler som valuta. Ja, det er perler som du tar opp i disse plastikkjellene her. Og det er din valuta. Veldig, veldig snedig måte å gjøre det på, og fin måte å gjøre det på, men helt unødvendig. Og det, likevel så er det sånn, kult. Da betaler jeg meg en perle. Jeg kan ikke si noe annet enn en perle. Så får jeg nei, for det er en ener. Så går vi videre. Monster. Ok, da kan jeg velge å enten å flytte monsteren ned i takk til neste nivå, eller ta belønninger som står ved siden her på monsteret. Så det er jo veldig fint. Jeg velger å ta monsteren ned i takk. Jeg går videre. Der har vi en blå firer. Nå må jeg tilby spillene rundt bordet, og mest sannsynlig så vil jeg kjøpe denne for en perle, for det firre er veldig bra. Så da får jeg si en perle fra hans spilleren der, putter opp med en perle i hovedbeholder, og bare gir kortet vekk til han. Neste kort. En toer. Så sammen igjen, nå må jeg tilby rundt bordet, ikke han som kjøpte nettopp, men alle andre, men nå koster det to perler, så mest sannsynlig får han nei. Og en treer, får mest sannsynlig nei da også, og så kommer det siste kortet. Jeg kan ta det selv til slutt da. Sånn. En ener. Det må jeg ta, men jeg får også en perle fra banken, som trøst. Eller som premie for det jeg klarte å gå gjennom hele ekspedisjonen. Så fikk jeg ett kort, og resten av kortene går da til sin korresponderende plass, her nede. Så ser denne maneten går dit. Blekspruten går dit, nei, dit. Monster går ut, og krabben går dit. Der har du en ulempe med spill allerede nå. Her så viser symbolet fargen veldig klart, farge veldig klart. Men du skal legge kortet sånn, og så med ansiktet ned. Så du må se på symbolet, sånn... Det blir sånn forvirrende, for du ser etter farge, og så ser du etter symbolet, men det er litt vanskelig. Men ok, du kan bli vant til det, men jeg synes det burde vært litt mer tydelig her. Kanskje en ekstra stor rammeren som viser at her er det rødt. For å få innflytelse på lådene, så må jeg betale den fargen som står der. Men så er det noen bobler i tillegg. Men ta den først. Her er det ingen bobler, bare blått. Så det vil si, jeg må betale med bare blå kort. Jeg har ingen akkurat nå, så det går ikke. Men jeg kan kanskje kjøpe noe annet. Vi ser på den røde da. Jeg har jo masse rødt, som du ser. Ups. Men to bobler til. Det vil si, jeg må betale rødt, men også ha to andre forskjellige bobler. I tillegg så må jeg betale verdien der. Så i tilfellet her så betaler jeg 6 av summen, eller høyere. Så jeg kan da få tak i... 3, 4, 5, 6 røde. Greit nok, men jeg må også betale med to andre farger. Så jeg har en lilla, og ikke noe mer, så jeg kan ikke kjøpe den heller. Men siden jeg har det en gul også, sånn, 3, 4, da trenger jeg ikke betale 6 røde, men sånn. 3, 4, 5, 6, da får jeg 3 forskjellige farger, to andre og en rød. Og verdien er høy nok, så da kjøper jeg det kortet her. Og i tillegg så får jeg beholde det laveste kortet jeg har her. Og det har noe med slutskåringen å gjøre.
Og lådene hjelper deg med å få masse gode egenskaper, som kan være veldig fordelagt i løpet av spillet. Men det en litt snedig twist her. Si du har en lord som gir deg en fantastisk god bonus. Ok, da har du en liten fordel. Men noen av kortene har også en nøkkel, eller et nøkkelsymbol på seg her. Så si jeg har disse to, som gir meg kjempegod bonus og sikkert, jeg vet ikke, jeg har ikke lest på kortene akkurat nå. Hvis jeg da får en tredje nøkkel i form av papp eller en til lord, så må jeg sende de ut og få tak i sånn kort. Jeg kommer ikke på navnet akkurat nå. Dette kortet dekker over egenskaperne, sånn, så du står igjen med kun poengene. Så ved å ha for mange sånne veldig gode lords, så vil du miste de, miste egenskapen. Og det en veldig kul sånn innhentingsmekanisme, for du sitter der med to kjempegode, du har lyst på en til, men du tør ikke. Nei, du holder tilbake handlingene dine, fordi du vil ikke miste disse egenskaperne for å få disse. Men i tillegg så er det poeng å hente på disse også. Så det sånn veldig sånn der, hva skal jeg velge nå? Og det vanskelig, det skikkelig vanskelig, men det fungerer så ypperlig også. Veldig bra tenkt. Som du ser her, så er det ledige plasser på lordplassen. For etter hvert kjøp, så vil det ikke fylles på igjen. Vi fylles kun på hvis det bare er to igjen. Men sier du kjøper en lord, det vil si at da kommer det jo mange nye lorder til neste spiller, så han får et stort valg. Det her er du, 1, 2, 3, 4 nye lorder. Men, det å kjøpe en lord, så viser også to perler. Og da får du to perler for å gjøre det. Så det er jo på en måte et insentiv for å kjøpe noe, selv om du gir neste spiller nye muligheter, så vil du få perle som kompensasjon. Spillet har mange elegante ting i seg, og det er hele tiden sånn insentiv for å gjøre ting du kanskje ikke har lyst på, for du får en slags belønning for det. Og hvis du går på ekspedisjon, så vil du kanskje få perle fra spilleren, for det er alltid de kort der som de har lyst på, ikke alltid, men veldig ofte. I tillegg så har du monstre som gjør at du kan få belønning på den måten også. Så hele tiden så har du ting som på en måte fremskynder deg, eller oppfordrer deg til å gjøre ting. Men når det er sagt, så spillet, ja, det er veldig fint å se på, det har veldig fine mekanismer, men jeg har aldri hatt den her, jeg må spille Abyss. Jeg har aldri hatt den følelsen av å spille her. For det er liksom, det er ikke noe nytt med det, i det hele tatt. Det er et helt vanlig spill, med fine balanserte muligheter, men jeg har aldri hatt behovet for å spille det, liksom. Jeg tenkte aldri, Abyss, det savner jeg, og det er lenge siden jeg har spilt. Men jeg spiller det gjerne, hvis noen spør meg, men aldri den der, jeg savner det. Så ja, det er et solidt spill, absolutt, men det er ikke noe sånn spesielt med det. Det er det ikke. Men jeg kan godt anbefale det, og du ser jo selv på videoen hvor lett det er å komme inn i det, så det er lett å forklare til nye spillere, og grafikken er jo så innbydende også, så det er et lett spill å kunne selge til de du vil spille med. Vel, det har du det. Det er Abyss. Ok, anbefaling. Take it or leave it, egentlig. Men takk for at du så på episoden i hvert fall, og jeg håper å se deg inn i neste episode. Og husk å sjekke inn om min Patreon-konto, så se hvordan du kan stemme frem til neste spillet. Eller støtte meg på andre måter. Gjerne like og del og sånt på Facebook og Twitter og alt det der. Det setter jeg veldig stor pris på, og spesielt kommentarer. Ok, takk for nå.